ni han då? Nej, helt lite fler. Nej, støttrakk. Det har ikke vært så mye. Med mindre det raue. Enda en SSG da. Drit jo, faen. Og byss, jævlig med å bysse og fæl bar du. Faen altså. Den er gebben. Bare drit. Ja, jeg fikk en lilla pepebison. Jævlig bra kvalitet oppe på den. Åh, stat-track AK-47 Redland. Ah, 200 kroner eller 300 kroner. Nei, hvorfor skal du? Hvor faen skal jeg selge det når jeg selger det i 2 måneder, så får jeg 300 kroner mer for det da? Ja. Gidder jeg ikke det. Du hadde gjort det, ja. Hmm.